God tirsdag. Jeg skal Jeg er litt enig i noe som Kristoffer Nilsen sa i Trygdekontoret på NRK 3 i fjor. Kristoffer Nilsen er, for dere som ikke vet det, broren til rockelegenden Joakim Nilsen, Jokke og Valentin, eller Jokke og Jokke med Tourettes. Men Kristoffer Nilsen er også tegneserieskaperen bak animasjonsserien To trøtte typer, som gikk på NRK. Og så han også laget animasjonsfilmen Slipp Jimmy fri. Han er for å presentere seg selv på en nedlatende måte fremfor å levere seg på en positiv måte, fordi at det positive er som regel det er noe falskt med det å utlevere seg selv som noe bra, fordi at som regel så er det en løgn. Den filosofi jeg deler, og jeg skal derfor lage en liten presentasjonsvideo før. Derfor skal jeg utlevere meg selv på en nedlatende måte. For det første så er jeg utrolig dårlig på å beholde noe i lengden. Jeg tenker først og fremst da på vennskap, eller tenker på å holde kontakt med folk generelt. Det blir veldig fort noe tull, og det blir veldig fort, hva skal jeg si, jeg er veldig impulsivt om meg, og det kan ofte slå veldig fort dårlig ut. For jeg sier det, jeg mener det er ikke alltid at det tåles av den andre motpart. Igjen så angrer jeg egentlig ikke for noe som helst, så dem som da eventuelt bare ja, dem, det dem, for deres problem. En annen ting, jeg kan være veldig kynisk, overraskelse, og jeg kan være veldig, veldig, jeg vet egentlig litt om det her er en negativ ting, men jeg kan være veldig hevnerig. Jeg ser egentlig ikke på det som en negativ ting. Det har også litt med satanismen min teknikk til satanismen gjøre. For at jeg tror mer på, jeg siterer satanistiske bibelen nå, jeg tror på jeg representerer, eller jeg mener at du skal heller ta hevn framfor å vende ene skinnet til. Så det er bare greit å ha det i bakhodet. Og så jeg kan være veldig lat på min egen måte. Og det er ofte veldig ned på en veldig sånn, det er litt, for meg som satanist, så er ikke en latskap nødvendigvis negativt, men i mitt tilfelle så er det, i mange tilfeller det, fordi at det går utover ting som jeg skulle ønske fortgang i. Og på den måten så er latskapen for min del ikke bra. Fordi at jeg har ofte en del ideer, og jeg har kanskje til og med det som skal til.
av redskap og sånn for å få fullført det. Men jeg gidder rett og slett innimellom ikke. Jeg tenker sånn, det kan gjøres i morgen. Eller det er sikkert ikke noe vits, fordi at jeg vil sikkert ikke få noe ut av det uansett. Men jeg vet jo også at jeg vil heller ikke få noe ut av det å ikke gjøre noe for at jeg ikke tror jeg vil få noe ut av det. Og helt til sist, nå begynner vi det med langt, og jeg vet at det er kjedelig å se på en mann sitter og snakker i 6 minutter. Men det siste er faktisk nettopp det at jeg nå snakket det så veldig fort som jeg kan gjøre, da. Blant annet fordi det døgnet i natt, igjen, overraskende. Men før jeg glemmer meg nå, så er jeg veldig god til å rett og slett skravel veldig om min egen verden, og jeg er ikke alltid så god til å jeg er ikke alltid like god til å vise at jeg bryr meg om andres tanker, meninger, interesser. Det er i hvert fall noe jeg tror folk kan tenke, da, at det er et bilde folk gjerne har av meg, og det er egentlig et sånt bilde jeg har av meg selv også. Nå har jeg egentlig utlevert meg selv på en liten nedlatende måte, og jeg kan fortsette. For at jeg er ikke noe keen på å utleve meg selv på en positiv måte. Altså, det finnes positive ting i alle, og blæ, blæ, blæ. Men, du leverer deg selv på en positiv måte. Hvorfor skal jeg gjøre det da? Don't tell me. Og så det blås.